Ikke gå glipp av Bluey på Disney Junior. Men nå kommer enda et magisk øyeblikk. Blueys pappa og vennene hans drar opp trestubber i hagen. Men Bluey har bestemt seg for å sette opp en neglesalong på en av stubbene. Ser ut som dette kan bli trøbbel. Hvordan skal de løse dette? Da tar vi tærne dine. Ok. Så travel for din? Nei. Og det høres interessant ut. Hei! Og hallo! Skal vi fikse neglene deres? Nei, vi er ikke her for å fikse neglene våre. Vi skal ta den stubben der. Og det vet jeg at du vet. Unnskyld meg. Det har jeg ikke hørt et ord om. Dere er nødt til å flytte skjønnhetssalongen sånn at vi kan rive opp stubben. Det er ikke skjønnhetssalong, men en neglesalong. Og det er vår neglesalong. Ja! Bluey, jeg ga klar beskjed. Dere kunne leke neglesalong helt til vi hadde fått opp den stubben der borte. Det husker jeg ikke å ha sagt ja til. Men det gjør jeg. Kom igjen, raska på. Nei! Nei, men flytt dere. Still dere arm i arm. Unger, vi tar det helt med ro. Er det noe vi kan gjøre som kan løse dette? Bare vent litt. Ok, dere kan få stubben hvis dere er kunder først. Altså, i neglesalongen? Fingre og tær. Og litt sminke. Ah, nei, dette kommer ikke gutta til å like. Seriøst? Glem det! Jeg er ikke interessert i å få neglelakk. Men dette er det beste jeg fikk til. Ok, fingre og tær, men ikke sminke. En skal ha sminke. Ah, greit, avtale. Men ingen engjørninger. Husk å bruke eyeliner! Oh, ja! Så søt du er, bandit. Bare ikke. Greit? Ferdig! Ok, nå skal stubben opp! Ja! Nei, vent! Ikke ennå! Bluey! Jeg har ombestemt meg. Jeg vil leke neglesalong litt til. Husk hva vi var enige om. Kom igjen, Bluey. Du lovte tross alt det. Åh. Kom igjen. Åh. Men hvorfor fikk vi ikke leke? Altså, pappa sa jo ifra. Men vi lekte jo. Man burde ikke forstyrre folk når de leker. Helt enig. Og det var derfor jeg ikke lot deg forstyrre dem. Hæ? Men de leker ikke. Jo, det gjør de. Nei, hei. De drar opp stubber. Det er ikke leking. Er du sikker på det? Helt sikker. Jeg er sikker så hodet faller av. Ok, bare se på dem en stund. Kom igjen! Hei, du må prøve dette. Jeg skal vise deg noe. Ok. Nei, ikke sånn. Det er sånn jeg slår. Sånn her. Unnskyld, instinktet mitt slo inn. Stopp! Å, ja! De leker! Ser du? Det ser litt annerledes ut når voksne leker. Det var ikke de som forstyrret leken vår. Det var vi som forstyrret deres. Takket være en prat med mammaen hennes, lærte Bluey at man må respektere andre sine hobbyer og hva de liker, selv om de ikke er nøyaktig som dine. Og hvis du gjør det, kan du finne nye måter å ha det gøy på. Abonner for å finne flere videoer, og følg med på Disney Junior for å se favorittseriene dine.